Visa henne Staslin. Det var en gång i mine unge dar, da Nåsan pekte opp og itte ned. Da levde det ku som hette Staslin, og den som stelta Staslin, det var je. Så skulle det vara fer så nord i bygden, da tenkte je hur Staslin skal bli med. Men den som mitt nå skjønte var av Staslin, og den som bar på drømmen, det var je. Da dagen kom så gikk vi etter vegen, for endelig en gang så skulle det skje. Men den som satte bak bein var av Staslin, og den som drog i grima, det var je. Så kom vi fram og fikk oss anvis plasser, vi sto på rad og rekke i kve. Men den som lå og ørte var av Staslin, og den som hadde hjertebank var je. Og dyrleger og folk i hvite frakker, de kute hit og dit og opp og ned. Og den som fikk seg sløyfe var av Staslin, og den som kjente fryden, det var je. Så kom det fram en kar med apparatet, han var ansett i ei avis like ved. Men den som slo meg rumpa var av Staslin, og den som sto og smilte, det var je. Og bildet kom i bladet dagen etter, da fikk jeg meg en trynskrell så det svei. For den som sto i bladet var av Staslin, og den de hadde klippt bort, det var meg.